Utviklingen i landbruket går fort. Her på Blæstad lærer vi alltid fra teoretiske utredninger til praktisk undervisning ute i felt. Jeg heter Jonlai, og jeg studerer landbruksteknikk her ved Høgskolen Innlandet. Grunnen til at jeg søker på Blæstad er fordi her lærer jeg mest av det jeg er interessert i. Det jeg liker best med å studere på Blæstad er at det er variert og allsidig. Ofte har vi oppgaver som skal løses både i forelesningssalen og praktisk ute i felt, i verksted og i laboratoriet. Det unike med Blæstad er at det er en fullt utstyrt gård med landbruksmaskiner som gjør at vi kommer tett inn på det vi skal lære om. Under høsten og våren får vi mulighet til å være med ute i felt og få se og oppleve maskinene. Jeg føler det er mange muligheter etter en studie her. Landbruket blir mer og mer teknisk og avansert. Og her på høyskolen får vi den kompetansen vi trenger.